Det er svært viktig å ha korrekt justert setehøyde. Ved for høy setehøyde så vil du få en vuggebevegelse i kroppen. Har du for lavt justert sete, så vil du få dårlig tråkkeffektivitet. Å stille setehøyden riktig er veldig enkelt å få til. Måten du gjør det på er at du setter deg på sykkelen, setter pedalen helt i bunn, legger hælen på pedalen, helt i enden av hælen. Når du nå har helt rett fot når du sitter her, så kan du stramme til setepinnen. Og når du setter foten riktig på pedalen etterpå, så vil du være i den posisjonen du skal være i når du sykler. Nå er setet riktig stilt til meg. Da får jeg maks tråkkeffektivitet og en god sykkeltur.